motherfuckers. Skis TV opp og nys for lyder! Host with the most, Rizzo Mo for noen lyder! Co-host, Nils med Skis, kom her! What's up, y'all? Live fra Blå i Oslo, the place to be. Jeg skjønner at det var litt sånn merkelig timing nå, at Kenneth får sjansen til å battle om å vinne en t-skjorte med hans egen kod på ryggen. Men uansett, Dovre Skis TV Tees, håndlaget av svenske barnearbeidere, hold kjeft i bakgrunnen, ellers knivstikker jeg i øya, til vinneren, pluss et gavekort på 500 spenn i Dovre-produkter. Yeah! Value! Kan jeg være med på det? Du er ikke med, nei. Yeah! På min venstre hånd, etter hvert en av de med flest battles i ligaen, Fredrikstads egen Drift the Kid! May I add tilbake etter en klassiker mot gimmick. Så var det meg. På min høyre, trenger ikke å si noe mer. Tønne Brick sin egen Hayoke! Jeg hadde tenkt å si akkurat det Nils sa før intro. Men fuck it, så er det bare. Drift skal begynne. Yeah. Du har ikke en dritt som du kan komme med. Det vet jeg, det er derfor du skriver ned rundene på håndleddet. Om du tror jeg var hypp på å skrive bars til deg, så har du feil. Jeg var så lite inspirert at alt annet var bedre. Jeg skulle sette meg ned og skrive, jeg, men så kom Paradise Hotel Danmark på TV. Og jeg visste datoen nærmet seg, jeg bare tok det ikke alvorlig. Og Paradise, my god, timesvis av underholdning. Så jeg hadde absolutt ikke noe. Først etter tre sesonger av Grey's Anatomy kom jeg på en ting. Du er en idiot. Jeg hadde mest lyst til å gi faen i det. Jeg gjorde alt for å slippe unna å skrive til deg. Kåken er så ren at du aner ikke. For å gjøre research på han er kjipt, han filmer at han sitter og driter, og det vil alle se. Nei, han skal absolutt ta med alt i den bloggen sin, og jeg hater det. Jeg tror han redigerer den dritten, bokstavlig talt, mens han sitter og hører på evig poesi. Han ba, hva enn du har, bare ta det med. Og nå, hvis datteren forstyrrer en idé, han lager en bloggtalt på Skis TV-trøya. Hold kjeft i bakgrunnen, hvis ikke så knivstikker jeg deg i øya! Yeah. Jeg har fått en eller annen mongolid sjelden sykdom. Jeg har ikke skrivet ned runden her, det er bare hudorm. Det hadde vært fett om du bare etsa bort trynet ditt. Du har sånn her stein babyface. Nå er du redd. Jeg vil ikke battle likevel. Jeg må hjem først, sånn som meg på Amazing Race. Så skal du ta vare på mora di sine egg, og så knuster de. Ikke skyld på par glass rødvin. Så skal du teipe dem sammen og sprøyte inn rød eplesaft. Du får heller finne på en annen eggløsning. Jeg har ikke giddet gjort research på musikken din. Og faen meg mer hypp på å høre Pick Britt dra en trall. Faen meg mer hypp på å ete 5 kilo havsalt og bake en salto inn i en valanal. Faen meg mer hypp på å kutte pulsåret, lage bloggvideoer av forskjellige lyssetter inn i tunnelen, enn å høre på din musikk. Faen meg mer hypp på å bli tatt inn sandwich i midten med Nils og Riz. Ikke noe homo, si! Takk. Var i Fredrikstad, begynte å skjede meg litt. Var innom mora di kun for å kappe en bitteliten bit av venstre hengetitt. For å henge i skjedet mitt, og når det begynte å stinke dritt, så spiste jeg det opp. Det greiene på hånda di er skrift, så en annen unnskyldning må du finne fram.
Hvis du syns det der ligner på en hudorm, og hvis det er en hudorm, så syns du den er mistenkelig interessant. Jeg så dama di her om dagen og sto og sikla etter kukken. Og sånn den ledertypen jeg er, så bare tok jeg en beslutning. Kukken valgte meg som leder, for jeg har vært med på det før. Jeg er litt streng med noen ganger om dama er pen eller stygg, men da veit i jungelen av damer så er det lev eller død, og da Frank og tvillingene er avhengig av at jeg vet hva jeg gjør. Men jeg merka at Intakt hadde hatt en mega, for lukta ta bacon, den satt i vegga. Og da tenkte Frank at vi driter i ho. Du må vise at du er bedre enn en fra Asker til å lage bacon. Jeg sa jeg østfolding, hallo, det ligger i blod. Så jeg fresa opp noen greier og surra det rundt Frank. Og hun mente det så godt, hadde aldri en kuk smakt. Jeg konkurrerer deg ut i alt som det fins å konkurrere i. Jeg husker hun nevnte fittehøvel til mora di ved en anledning, men jeg vet at hun har bare tre, og dama mi har 6 sylskarpe blad for en enda tettere barbering, så Jesse sa han skjøt en hest som låt som deg når han battla det. Fuck en hest, jeg hadde en kompis en gang som låt som deg, men han kvarte. Skryter av at du har pult dama mi. Du tar den, ja. Du må skryte av det. Hun er dårlig i senga. Drift med eller uten kid. Du er kid. Ferdig med saken. Ikke kom her og tro du kan bestemme navnet ditt sjæl, da, smarten. Når du blir en nybakt far med ny bil, ny crib, livet ditt er superdigg, så kommer lille Haloken, drar av spedbarnet sitt hue. Da er det drift uten kid. Hørte du har vært på rappskrivekurs og skranglebein, og du bare 'Å, nå vil jeg også begynne å rappe.' Så står det Nils med skills, og du bare 'Å, nå vil jeg også begynne å battle.' Og så hørte du negativitetsteorien, og du bare 'Å, nå vil jeg skyte meg sjæl og greier.' Og så hørte du Planeten 1, 2 og 3, og du bare 'Å, nå vil jeg så runke ut Nire Stein her.' Vær deg sjæl, jævla fittetryne! Og du bare 'Å, nå vil jeg så få fittetryne.' Har du råd til biler og båter? Yeah. Ikke snakk i verset mitt! Jeg ble fittetryne! Nice. Sorry, Theisnes. Jeg hører stort sett aldri på Exo hiphop. Men jeg er fortsatt drittlei av at du henger på Exo hiphop. For om det er ettermiddagen eller etter midnatt, vet jeg han sitter parat med noen dikt han har lagd og tafser litt på gitaren, for han kan ikke spille. Nei, det skal ikke ligge noe bak. Du må ikke spille! Da kunne det blitt noe bra, og det skulle tatt seg ut. Å, faen for noe klaging! Bare for at far din fukta ganen med Bacardi når han kjørte med deg baki. Utakknemlig er du! Altså, du skal kjenne at du lever. Ta meg som et eksempel. Kjører til en meter uten en halv flaske Jeger. Jeg ser for meg samtalen faren din hadde med deg baki. Altså, ha med drittunger på tur. Det er ikke så lett, men jeg prøver. Han hørtes ut som Tats når han choka sånn som han drikker og snøvler. Ba når jeg tar deg med på tur, er ikke særlig fett at du kjeft, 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 kjeft. Hold kjeft når jeg kjører! Og jeg håper dattera di får en voldelig mann som pappaen din, ringer en kveld og griner for at mannen hennes er sentralstimulert, slår og slår i timer! Sau! Jeg var litt desperat her om dagen, så jeg fant fram noe tilfeldig dvergporno. Jeg hadde ikke engang kommet før jeg fant ut at han ene var deg, jo! Ikke kom med den derre 'jeg trengte spenna'. Sånne unnskyldninger er dårlige. Jeg syns det er kult at Drift the Kid liker orgier med kortvokste. Du liker å komme i trynet til dvergdama di når du har på smekke.
Teite, teite faen. Bakfra ser det ut som du går og leirer et lite barn. Du må betale mora og faren din når du skal pula for å komme og se på grei. Og når dvergdamer er sliten her på shoppingcenter, så bare henger av sånne babysæler. Jeg hørte du kom i buksa når Maverick hadde sminket seg. Ja, du liker i hvert fall sex. Og så når du, hvis du er heldig, så blir runka dama sine små tyrannere sex-reks-armer. Der. Yes, da går vi nummer da. Give it up for gutta! Yeah! What's up, man? Ace Harding, Archie Ellis. Big up to Brainstormers. Alle skleber som følger den dritten her. Jeg elsker alle. Alle som er bak kamera. Som er foran kamera. Men jeg elsker alle. Men uansett, jeg så en battle mellom Hayoken og Drifty Kid. Jeg ga den battlen her til Drifty Kid. Fordi han var mye mer personlig. Hayoken, han har en tendens til å ikke være så personlig som jeg vil at han skal være. Liksom. Han har jævlig dope rebuttals, men altså, hvor lenge kan du leve på det greiene der, liksom? Jeg må gi inn til Drifty Kid, for Drifty Kid var dritdope i dag, og Drifty Kid er en av de, mine favoritter. Jeg må bare si det. Så jeg gir inn til Drifty Kid, baby. Mann i gata. Jeg har akkurat sett Hayoken mot Drift. 3-0. Ganske klart også. Jeg synes Drift tok det. Han fortsetter å imponere. Og jeg føler han, at han kom skikkelig i gang etter Bertha mot Gimmick. Hvor han også var helt sinnssyk, og det her er rått. Skikkelig rått. Så Hayoken er ikke noe lett motstander heller, i det hele tatt. Og jeg synes det var en klar seier mot Hayoken. Det er ikke noe kjimsa, så den gir jeg til Drift, men respekt til begge to. Henrik Atein, jævlig funny battle. Stemmen min gikk til Drifty Kid. Fordi jeg synes han var hakket tightere, men de var jævlig funny begge to. Og dritkult. Det er Tysens fra Exo Hip-Hop. Du hører meg hver fredag på Radio Nova fra midnatt. Tune in, husk det. Heated battle i dag mellom Drift og Hayoken. Og jeg bare håper alle som har sett denne battle her skjønner det at det var ikke mulig å på en måte claim noen vinner i løpet av de to første rundene. Det hele kom til siste runden, fordi begge battlerne viser det beste av seg selv, begge rundene. Først så synes jeg Drift er jævla fett, men har jo ikke en svar i med en gang. Drift kommer tilbake igjen, har jo ikke en svar i. Sånn er det de to første rundene. Og så kom vi ned til siste runden, og Hayoken han mistet litt momentum, dessverre. Og kanskje jeg er bias, siden jeg får full shoutout fra Drift gjennom hele T-runden. Exo Hip-Hop, du vet. Så, ja. Til syvende og sist, jeg må jo igjen til Drift. Altså, han var best, men jeg synes det at de to første rundene, og måten de spilte på en måte ball, måten de battlet hverandre, gjorde dette til noe mer. Men bare en vinner. Jeg føler at begge battlene vant i denne battlen her. Men Drift tok seieren. Exo. Si hva da? Nå er vi tilbake! Det var dårlig, altså. Som om vi har gått noen steder. Yeah! Får vi en applaus for begge to, eller? Ja! Vinneren av Dovre-produktene, og ikke minst den eksklusive t-skjorta, som det har blitt solgt kun 30 av. Med 4 stemmer mot 0. Holde! Kom igjen, da! Jeg skal vente på vinneren her. Vinneren er Drift! Jeg så dama di her om dagen og sto sikla etter kukken. Og sånn den ledertypen jeg er, så bare tok jeg en beslutning.